Men nå det bare å lene seg bakover i godstolen og sørge for at eventuelle forsyninger innen rekkevidde. Årets sikreste vårtegn her, og om et lite øyeblikk setter vi over til Melodi Grand Prix i Chateau Neuf. La oss bare nevne at programmet går i stereo i program 1, og der Jahn Teigen og Erik Heyerdahl kommentatorer. Velkommen til norsk finale i årets Melodi Grand Prix, det 24. i rekken. Årets og kveldens sending kommer direkte fra Chateau Neuf her i Oslo. Og her i Chateau Neuf befinner seg akkurat nå 56 musikere, 8 korister, 35 jurymedlemmer og 13 meget spente artister, samt 1200 festkledde publikummere. Alle innstilt på den oppgaven å kåre Norges bidrag til den europeiske Melodi Grand Prix-finalen i Luxemburg. Men altså, i kveld, norsk finale i Melodi Grand Prix. Mine damer og herrer, kveldens programvert i Chateau Neuf, Cécile Cain Lodding. God kveld alle sammen, og hjertelig velkommen. Hjertelig velkommen til alle dere som sitter hjemme i stua og ser på. Og spesielt velkommen til alle dere som har funnet veien ned hit til Chateau Neuf i kveld. Det fryktelig hyggelig å se så mange blie og forventningsfulle ansikter rundt seg. Og så håper jeg at vi greier å formidle litt av den spenningen og den stemningen som her i salen til dere som sitter hjemme i sofaen og ser på. Store forberedelser ligger bak et arrangement som dette, og det helt umulig å nevne alle ved navn som har gjort det mulig å holde Grand Prix-finalen her i Chateau Neuf. Men det en gruppe som ofte blir tatt for gitt i denne sammenheng, og det kringkastingsorkestret. I kveld de dirigert av Egil Monn-Iversen, som for øvrig har komponert den fine overtyren som dere hørte innledningsvis. Hva med en stor applaus for kringkastingsorkestret og Egil Monn-Iversen! Så det en annen gruppe mennesker som har jobbet hardt i ettermiddag og kommer til å fortsette å gjøre det. Og det jurymedlemmene. I år så har vi 35 jurymedlemmer fordelt på 5 juryer. Og når den tid kommer så skal de sitte rundt bord foran meg på scenen her. Til syvende og sist så det de som skal bestemme hvem og hvilken melodi det som skal representere Norge i den internasjonale finalen i Luxemburg 5. mai. Dere skal få høre 10 melodier i kveld. 5 av disse melodiene plukket ut av de ca. 950 innsendte bidragene i den åpne konkurransen. Og de som plukket ut disse 5 melodiene, det var musiker Henning Sommero, sangerinnen Susanne Fur og plateprodusent Eirik Vangberg. De andre 5 melodiene blitt skrevet av komponister og tekstforfattere som spesielt invitert av NRK til å levere finalebidrag i år.
Ja, så var det artistene da. De må vi jo ikke glemme. De sitter i sine garderober akkurat nå og venter på å bli kalt frem. Og jeg har på følelsen av at det en sånn sittring og neglebiting der nede nå, så nå skal jeg ikke plage dem lenger. Nå slipper vi showet løs for alvor. Vi begynner med Melodi A. Melodi A heter Strand Hotel og skrevet av Livet for kjipt Kilevold. Livet for kjipt Kilevold. Og to unge menn som har gjort kometkarriere det siste året. De heter Lage Fossheim og Eivind Rølles, bedre kjent som The Monroes. Og han som har arrangert Strand Hotel, han heter Jens Wendelbo. Damen som skal synge den aller, aller ferskeste av kveldens artister. Hun ble plukket ut blant 500 som konkurrerte om å få lov til å synge Monroes-sangen her i kveld. Til daglig hun barnehagepraktikant i Salhus utenfor Bergen. Så fra sandkasse til scene, vær så god, Beate Jakobsen! Tomme glass, en flaske vin, varme fra en kopp. To ble ett i drømmen. Vi må gå videre. Melodi B heter Dine øyne. Melodi B skrevet av Eva Jansen og Nick Borgen, og de har gjort en utrolig brag. De har fått med to melodier i den åpne konkurransen her i kveld. Eva Jansen til daglig husdikter hos venner og familie, og Nick Borgen, han jobber i et musikkstudio i Göteborg. Opprinnelig så kommer han fra Andenes i Nord-Norge. Han som har arrangert denne melodien, han heter Egil Mon Iversen. Vi sier ikke mer. Damen som skal synge Dine øyne har nettopp begynt sin musikalske karriere.
og ga ut sin debut-LP I fjor. Hun bor I Oslo, men opprinnelig fra Trøndelag. Vær så god, Ina Tangerud. Ja, nå skal Vestlandet representeres. Melodi C heter Lenge siden nå, og mannen som har skrevet melodien heter Bjørn Aslaksen. Til daglig han lærer I barneskolen I Stavanger, men hans store lidenskap musikk. Han med I en visegruppe og en revygruppe I hjembyen Stavanger. Teksten blitt skrevet av en lærerkollega som heter Henrik Jakobsen, og han som arrangert melodien, han heter Fred Nødderlund. Så det enda en mann som skal synge. Han en meget aktiv og energisk bergenser, og han har opptrådt I musikaller og revyer, og kanskje best kjent for sin medvirkning I popgruppa Saft og I Brødrene Tues ensemble I 70-årene. Vær så god, Ove Tue! Lenge siden nå, ja. Og nå litt, da kan jeg høre hver liten replikk. Lenge siden nå.
som fjern akustikk. Det ble så ensomt på scenen, så nå har jeg funnet ut at jeg skal sette meg I salen litt. Og så fant jeg en mann, en kollega, som jeg tenkte jeg skulle snakke litt med. Han heter Petter Nome. Petter, hva synes du om dette styret her? Du liker sånn rock og sånn egentlig, du gjør du ikke det? Jeg synes dette veldig fint. Ja, hvis dette fortsetter, så håper jeg at alle vinner. Alle vinner? Ja, ja, ja. Du kan få det med på programmet ditt. Hva synes du om melodiene hittil, bortsett fra at du synes at alle burde vinne? Synes det god kvalitet, eller? Altså, nå har jeg bare hørt disse melodiene nå for aller, aller første gang, og det tegner jo til å bli den beste finalen noen gang, gjør ikke det? Ja, jeg helt enig. Ok, nå går vi videre til melodi D. Den heter Vindar, og det et nynorsk, en nynorsk titel. Den skrevet... Altså teksten skrevet av Sissel Endresen, og hun kanskje best kjent som vokalist I Jon Ebersson Group. Mannen bak melodien nesten blitt en legende I sin egen tid. Han har skrevet operaer og symfonier, rock og jazz og pop og alt som og han heter Terje Rypdal. Til å fremføre Vindar har han valgt en dame som han har hatt et nært samarbeid med I mange år, Hun en artist med mange års erfaring og mange hitlåter bak seg. Hun heter selvfølgelig Inge-Lise Rypdal. Drömmen slött I sol.
De to damene som har skrevet neste melodi, melodi E, de liker å gjøre alt selv. De har skrevet melodi og tekst, og de skal også fremføre denne melodien. Melodi E har titel Lenge leve livet, og den arrangert av Egil Monn-Iversen. For 4 år siden så ble disse jentene betegnet som opprørske tenåringsjenter som sang om fløteprinser og tøyset med eventyr. Og i dag de blitt voksne damer som virkelig lever for musikken. De har vært med i Melodi Grand Prix før, og vi håper selvfølgelig at de kommer tilbake. I gamle dager het de Dolly. Vi snakker altså om Benedikte Adrian og Ingrid Bjørnov. Nå de kommet i Deluxe-utgave. Vær så god, Dolly Deluxe! Lenge leve livet, vi vet aldri hvor vi ender. Lenge leve troen på et liv. Mellom himmel, du over oss alle. Ingen forstår alle dit, ingen ser. Ja, jeg sitter ved siden av Eirik Vangberg nå. Jeg har funnet ham i salen her, og han sitter faktisk på første benk. Og jeg skjønner ikke at han tør når man tenker på at han har sittet i juryen og plukket ut de 5 melodiene ut av de 950 innsendte bidragene. Ikke du redd for at, at folk skal ta kverken på deg nå, Eirik? Nei, det tror jeg ikke. Nei da, vi har tatt ut den beste musikken, så det ikke redd for, altså. Men 950 melodier, det forferdelig mye musikk. Var det ikke fryktelig vanskelig å velge 5 ut av de 950? Nei, det var ikke så vanskelig. Vi fikk et kontor på NRK, og så kastet vi alle konfluttene på gulvet, slukket lyset og tok ut 5. Nei, nå spøker den. Det går vi ikke med på. Det tull og tøys. Dette har vært seriøst arbeide. Altså, jeg har regnet ut at 950 melodier representerer ca. 70 LP-plater. Det mye jobb, det.
Ja, det var vanskelig å få søvn om natten, vet du, for det var så mange melodier i hodet. Ålreit, men gjort gjort. Vi får gå videre. Vi skal nå høre melodi F, og det en av de som Eirik Vangberg og et ko, får jeg si, har plukket ut. Melodi F heter Opus, og han som har skrevet melodien til Opus, det Christian Lindemann, og han har jo mange års erfaring som komponist og har kvalifisert seg til Melodi Grand Prix flere ganger. Tekstforfatter Terje Formo fra Kristiansand, der han har sitt eget tekstforfatterkontor. Han faktisk fast tekstleverandør til mange kjente artister. Arrangør for Opus, det Trygve Madsen. Og damen som skal fremføre denne melodien en som har vært borte fra rampelyset ganske lenge, men nå kommer hun tilbake igjen. Hun vant den norske finalen i 1975, og så ble hun veldig populær i Japan og Hong Kong. Velkommen tilbake i rampelyset, Ellen Nikolaisen! Melodi G heter Ditt smil. Både tekst og melodi skrevet av Anne-Grete Preus, og hun en av de inviterte komponistene her i kveld. Hun kanskje best kjent som vokalist i den tidligere rockegruppa Veslefrikk. Nå medvirker hun i Kan-Kan.
Hun som skal synge Ditt smil heter Hilde Heltberg, og for noen år siden så hadde hun ikke gjort seg så veldig bemerket, men nå raser hun opp på norsktoppen og har den ene hitlåten etter den andre. Hun var med i Grand Prix i 1979. Hun egentlig utdannet som blomsterdekoratør, så jeg har bestemt meg for å utnevne henne til kveldens påskelilje. Hun skal synge med hjelp av to unge menn, og de heter Lasse Hafraker og David Shockron, som har arrangert melodien. Vær så god, Hilde Heltberg. La musikken leve heter Melodi H, og det tror jeg skal være vårt motto for i kveld. Dette Nick Borgen og Eva Jansens annet bidrag, og denne melodien arrangert av Egil Monn Iversen. Og bare for å minne dere på hvem Nick Borgen og Eva Jansen så altså Nick Borgen plateprodusent i Göteborg, og Eva Jansen husdikter hos venner og familie. Denne gangen skal Nick Borgen selv synge, godt hjulpet av koret som har stått bak og sunget i hele kveld. Og endelig skal jeg få anledning til å presentere koret for dere. De heter Per Øystein Sørensen, Kari Gjærum, Hege Skøyen og Håkon Iversen. Vær så god! Som jeg ikke kan nå ned.
som har skrevet teksten Melodi Is tekst, han må ha sans for historie, for den har titel Jeanne d'Arc. Og det helt riktig det, fordi Gregers Lund, han gjør seg ferdig til å bli lektor, men hans store lidenskap musikk. Han som har skrevet musikken til Jeanne d'Arc, han heter Alf Emil Eik, og en mann fra Kristiansand, der han driver et musikkstudio. Arrangør her Pete Knudsen. Jeanne d'Arc skal fremføres av en dame som var med i den norske Melodi Grand Prix-finalen i fjor. Og da ble hun lansert som et relativt ukjent talent. Hun kanskje ikke så ukjent lenger. Vi sier vær så god til Arendalsjenta Cathy Ryen. Jeg orket ikke stå lenge, så kom og satt meg i salen en gang til. Og nå har jeg satt meg ved siden av en mann som jeg ikke har truffet før. Hva heter du? Knut Bovim. Hva gjør du for noe her i verden, Knut Bovim? Ja, jeg laver Olsenbanden, det. Laver du Olsenbanden? Skal det være kupp her i kveld, eller? Nei, men vi må jo sjekke om vi kan få litt melodier, nye melodier til filmene våre, da. Så dere regner med å fortsette med Olsenbanden og lave flere filmer, altså? Ja, de ikke døde. De ikke døde, nei, det bra. Hva det som har fått deg hit i kveld? Nei, det var en invitasjon, da, og det var artig å se det fra Chateau Neuf, og ikke bare sitte hjemme i stolen. Ja, det er helt riktig. Det best å være der det skjer. Nå skal vi ha siste melodi. Det den tiende melodien, Melodi Jodd.
Denne melodien skrevet av to av populærmusikkens ringrever. Plateprodusent, arrangør og komponist Georg Keller står for melodien. Han har også arrangert denne sangen. Og den musikalske tusenkunstneren Philip A. Kruse står for teksten. De skal være med og synge, men de som står i forgrunnen her, de heter Silhouette og tre unge damer som dere faktisk har sett før. De var med i Grand Prix-finalen i fjor. Nå heter de, sammen med Jahn Teigen, det må jeg ikke glemme å si, de koret for Jahn Teigen. Nå heter de Silhouette. De har også sine egne navn. Det Nina Bayer, Karin Mette Aamodt og Siri Lenning Frømyr. De har med seg en mann til som heter Håvard Engel. Han danser og har stått på denne scenen i hele fjor høst, fordi da var han med i A Chorus Line. Ja, så skal jeg presentere denne melodien, og så har jeg funnet ut at det endelig min tur til å synge. Melodi J heter A-O-A, O-A, O-A. Nå har dere hørt alle de 10 melodiene, og den siste gruppen tar jo rent pusten fra en. Men nå skal dere få tid til å slappe av litt, og det skal også artistene, fordi at det som skal skje nå, det at vi skal kalle opp jurymedlemmene og få benket dem rundt bord her oppe. I mellomtiden så skal dere få en hurtig gjennomgang av alle de 10 melodiene, bare for å friske opp hukommelsen, og så vi tilbake om noen få minutter. Sing it, hit, strand hotel, sing it, hit, make it book in love.
Nå begynner spenningen for alvor, for nå har vi fått opp jurymedlemmene, og de blitt satt i sine fem forskjellige juryer i forhold til aldersgruppering. De som sagt fem juryer. Hver jury består av syv medlemmer. Og disse menneskene har ikke noe tilknytning til det professionelle musikkliv. De har ikke noe tilknytning til NRK eller til de som opptrer her i kveld. Juryene indelt i aldersgrupper, som sagt. Første jury medlemmer under 20 år. Annen jury de mellom 20 og 30. Tredje jury de mellom 30 og 40. Fjerde jury de mellom 40 og 50. Og femte jury de over 50. Alle... Vi får komme tilbake til det poenget senere. Alle jurymedlemmene skal gi poeng, eller har gitt poeng til hver eneste sang fra 1 til 5. Og den sangen som fikk flest stemmer i hver jury får 12 poeng. Den som kommer på annen plass får 10 poeng. Den som kommer på tredje plass får 8 poeng, og så fra 7 og nedover til 1. Her har vi den første juryen. De aldersgruppe under 20 år. Og her sitter en del unge, blide mennesker. Dere slitne, eller? Nei, vi ikke det. Vi har hatt gøy i dag. Men dere har sittet der nede og hørt på melodiene og skulle ha bestemt dere og telt poeng. Du synes ikke det var slitsomt, altså? Nei, egentlig ikke. Hva heter du for noe? Anette Furseth heter jeg. Ok, Anette. Hva synes du om melodiene? Synes du det musikken viktigst, eller synes du sceneopptreden viktigst? Det klart musikken viktigst, men sceneopptreden gir jo et visst inntrykk det også. Så... Det har jo litt å si, men vi prøver jo, jeg har i hvert fall prøvd å dømme etter musikken. Ok, nå skal vi snakke med juryformannen, for det finnes det faktisk. Det han som sitter med resultatene. Hva heter du? Jan Bredeli. Hei, Jan. Det er du som sitter her med resultatlistene. Eller din resultatliste. Var det vanskelig dette her, synes du? Det gikk greit. Vi hadde en klar vinner, vi. Ja, dere hadde det? Vi har det, ja, riktig. Flott. All right. Ok, men det var fint, og da vi veldig spent på å høre resultatene. Og nå må du være så snill og lese ganske sakte, Jan, fordi at den tavlen der oppe, den ikke så fort som deg, og så kvikk. Så vær så snill og ta det ganske sakte. Ok, du klar? Melodi C, 1 poeng. Melodi F, 2 poeng. Melodi I, 3 poeng. Melodi B, 4 poeng. Melodi H, 5 poeng. Nå må du vente litt her, Jan, fordi at tavlen er ikke... Den korrekt. Den er korrekt. Ok, vi går videre. Melodi A, 6 poeng. Melodi J, 7 poeng. Melodi G, 8 poeng. Melodi D, 10 poeng. Og til slutt, melodi E, 12 poeng. Takk skal du ha. Og nå ser resultatlisten slik ut. På første plass har vi melodi E, Lenge leve livet. På annen plass melodi D, Vindar. Og på tredje plass melodi G, Ditt smil. Og så skal vi over til aldersgruppe 20-30 år. Og her sitter også en gruppe mennesker som har jobbet hardt, og nå blir det spennende å se hvordan dere
har gitt poeng I forhold til de som under 20 år. Tror du det veldig stor forskjell? Nei, egentlig ikke. Du tror du du tror du ligger på samme leia som de som under 20 år, altså? Ja, det litt forskjell, men ja, litt der I hvert fall. Synes du låtene kunne vært mer rockete, eller synes du det var god variasjon I de forskjellige melodiene? Det var kanskje litt likt, men det var variasjon allikevel. Ok, flott. Flott, nå skal vi til jury. Det bra. Her sitter juryformann for jury nummer 2, og hva heter du? Jeg heter Gina Vinje. Og Gina Vinje, nå har dere oppsummert dette her. Dere fornøyd med resultatene dere da? Nesten fornøyd vi. Nesten? Hva betyr det? Det betyr at jeg nesten fornøyd. Det var veldig, veldig likt mellom de to som ligger I toppen. Ok, kan du fortelle meg hva som skjedde der nede? Dere har jo sittet I et annet rom, og mens vi har holdt på her, så har dere sett det på TV, men før det så har dere bare hørt melodiene. Ikke det riktig? Jo, vi så generalprøven på skjermen, og fikk repetert alle melodiene 2-3 ganger, etter behov en del. Og vi så nå selve opptaket for siste gang, da, og bestemte oss da, hver enkelt. Men dere har sittet sånn I ensomhet, dere har ikke hatt lov til å snakke med hverandre, har dere det? Helst ikke om hva vi stemte, men det klart vi har jo snakket litt da. Ja, dere har det, ok. Da skal vi få resultatene fra jury nummer 2. Ja, våre stemmer så. Melodi C, 1 poeng. Melodi B, 2 poeng. Melodi G, 3 poeng. Melodi J, 4 poeng. Melodi F, 5 poeng. Melodi I, 6 poeng. Melodi E, 7 poeng. Melodi H, 8 poeng. Jeg må ta det litt saktere, for nå blir det spennende. Ok. Melodi D, 10 poeng. Og melodi A, 12 poeng. 12 poeng! Nå ser det litt annerledes ut. Nå må dere roe dere ned, folkens, for det blir enda mer spennende enn dette. Vindar kommet på førsteplass. Vindar melodi D. Og Lenge leve livet, som var nummer 1 etter første jury, nå på annen plass. På tredje plass har vi Strand Hotel. Og de ligger veldig, veldig tett alle sammen, altså. Så nå skal vi se hva det som skjer her på bord... Aldersgruppe 30-40 år. Skal vi se om det noen her som kan fortelle meg litt om hvordan de har hatt det der nede I det rommet. Kan ikke du fortelle meg litt mer om hvordan dere har gjort dette her? Sånn, dere sittet og skrevet og forandret poengtallene og sånn, eller hvordan har det foregått? Ja, altså så notert i to omganger da. Første omgangen under generalprøva og andre omgangen nå. Slik at vi har prøvd det, men først under generalprøva så... Var det da ikke slik som oss egentlig skulle stemme nå da? Så det var bare prøve. Akkurat, men forandret du mening etter at du hadde hørt melodiene noen ganger? Ja, det gjorde det. Det tror jeg andre gjorde da. Ja, ja, sånn kan det gå. Det er det som gjør at det blir spennende. Nå skal vi snakke med juryformann her også, for han sitter også med et lite resultatark. Hva heter du? Jan-Erik Lauré. Hei på deg. Du, har du familie hjemme? Ja, har jeg. Sitter de og ser på deg nå? Det regner jeg med, ja. Hva sier de når de hører hvordan dere har stemt da? Jeg tror ikke de helt enige, nei. Hvor gamle barna dine? Ja, de 3 og 0,3. Så de skjønner ikke mye av dette her, altså? Nei, det gjør de nok ikke. Alright, men da skal vi få resultatene og se hva dere har kommet frem til. Og så må du ta det sakte, sånn som du har skrevet på lappen din I store bokstaver. Du klar? Ja da, jeg klar. Melodi C har fått 1 poeng. Melodi G har da fått 2 poeng. Melodi B, 3 poeng. Melodi I,
4 poäng. Melodi H 5 poäng. Melodi F 6 poäng. Nu måste du ta det lite saktare alltså. Det går lite fort. Vi måste få det låta synka in och så fortsätt nu. Jag trodde datatekniken var rask, men vi har inte så avancerat utstyr här, känner du. Då har vi väl kommit till melodi J och den har fått 7 poäng. Så har melodi E fått 8 poäng. 10 poäng går till melodi A. Och då återstår det 12 poäng till melodi D. Tusen tack ska du ha. Ja. Ja, nu ser resultatlisten slik ut. Melodi D Vindar är nu på topp och det var alltså Inge-Lise Rypdal sin melodi. Den har fått 32 poäng hittil. Melodi A är på andra plats, Strand Hotel, alltså Monroe sangen har 28 poäng. Och melodi E Länge leve livet har fått 27 poäng och ligger på tredje plats. Och nu ska vi snacka med jury i åldersgruppen 40 till 50 år, ja. Och vad syns du om popmusik då? Jo, jag syns popmusik är topp. Du är inte blivit för gammal alltså? Åh nej, inte ända. Jag tror jag aldrig jag blir. Vad heter du för nu? Jag heter Kari Widerøe. Syns du det har varit morsomt att vara med här och bestämma vem det är som ska representera Norge i Luxemburg? Ja, jag syns det har varit väldigt gøy och jag syns det blev morsommere och morsommere efter vart som vi jo hørte att melodierna var fantastiskt fina, syns jag i år. Ja, det tror jag kan vara enig med dig. Nu går jag bort till juryformannen och snackar lite med han för han har resultater och juryformannen heter Terje Aalby. Ja, Terje Aalby, jeg vet ikke hva vi skal si. Jeg skal vel like godt gå og hoppe rett på resultatlisten, for nå begynner det å bli skikkelig spennende, og jeg tror at artistene begynner å hoppe litt. Ja, ok. Og så husk å ta det sakte. Er det greit? Ok, da begynner vi. Skal prøve. Vi har kommet frem til melodi I. 1 poeng. Melodi G. 2 poeng. Melodi B, 3 poäng. Melodi C, 4 poäng. Melodi D, 5 poäng. Melodi F, 6 poäng. Melodi H, 7 poäng. Melodi A 8 poäng. Melodi E 10 poäng. Och melodi J 12 poäng. Det är riktigt, riktigt spännande här. Nu är det verkligen spännande. Melodi E, Länge leve livet med Dolly Deluxe. Och melodi D, Vindar med Inge-Lise Rypdal ligger på en delt första plats. Och det är ju helt otroligt. Nu blir det verkligen, verkligen spännande att se hur den sista juryn kommer till att stämma. Det är de som blir utslagsgivande. Så håll pusten, så ska vi höra. Här har vi juryformann i åldersgruppen över 50 år. Det var någon som lo av det. Syns du det är något, Lea? Ja. Ja, väl då. Okej, vi snackar inte mer om den saken. Det är du som är juryformann. Och vad heter du? Jag heter Annette Thomasen. Annette, du har en aksang som inte är helt norsk. Var kommer du ifrån? Jag kommer från Paris. Kommer du från Paris? Aj, aj, aj. Kanske
kanskje vi skal ta resultatene på fransk, sånn un point og sånn. Jeg tror det verst for dere. Jeg kan godt klare det bra, altså, men jeg tror kanskje litt problem i salen. Nei, nå tror jeg det sånn spenning, og det sånn sittring nede i det der rommet hvor artisten Men hva synes du, skal vi ta resultatene nå, eller skal vi vente litt? Nei, vi prater litt først. Ja, vi prater litt først. Kan ikke jeg få lov til å sende en liten hilsen hjemme, for eksempel? Å fy, men tror du dette ønskekonserten, eller? Man pleier å gjøre det, man først går... Nei, nei, du må ikke finne på å gjøre sånn. Det helt forferdelig, nei, nei. Ja, hvordan har det vært å komme frem til vinnemelodien hos dere da? Tøft. Virkelig tøft altså. Skikkelig tøft. Liker du popmusikk da? Ja, du vet, den fossilgruppen vi representerer, vi forsøker å løpe bak for halv pris, vi. Ja, ja, ok, det bra. Men fossilgruppen skal nå lese opp resultatene. Nå må dere være stille, for nå er det virkelig spennende, og dere må virkelig... Vær så snill og vær stille nå. Nå skal vi få resultatene fra siste jury. Annette, vær så snill. Sakte, husk det. Melodi I, 1 poeng. Melodi G, 2 poeng. Melodi B, 3 poeng. Melodi C, 4 poeng. Melodi D. Fem poeng. Melodi F. Seks poeng. Melodi A. Syv poeng. Melodi E. Åtte poeng. Melodi H, 10 poeng. Og melodi J, 12 poeng. Mine damer og herrer. Mine damer og herrer. Mine damer og herrer, vi har en vinner. Vinneren Lenge leve livet med Dolly, altså melodi E, som fikk 45 poeng. Melodi A, Strandhotell, kom på annen plass. Melodi J, og det på en delt tredjeplass. Nå får dere. Melodi H kom på femte plass, melodi F på sjette plass, melodi G på syvende plass, melodi I og B kom på en delt åttende plass, og melodi C kom på en tiende plass. Og Dolly Deluxe, nå må dere slappe av litt, for jeg skal prate litt med dere, vet du. Er dere... Gratulerer. Tusen takk. Hadde dere ventet at det skulle gå sånn, eller? Nei. Jeg synes du virker helt stum. Jeg må bare hilse hjem til mor og far at jeg vant, selv om jeg hadde filler i hår og alt sammen. Det gjør ingenting at du har filler i håret, synger kan du i hvert fall, og det kan dere begge to. Og dette jo helt fantastisk, for dere har faktisk vært med i Melodi Grand Prix mange ganger før. Hvor mange? Dette tredje gangen. Og endelig så vant dere. Alle gode ting tre. Det bra. Hva sa du? Jeg sa vi første gang også.
Ja, dere sa det, ja. Men nå har det skjedd. Nå har dere endelig vunnet Melodi Grand Prix, og dere skal gå videre til Luxemburg og representere Norge. Og jeg vet ikke om du får lov til å ha med deg fillene dine, men hvis du... Jeg skal søke. Hvis du gjør en like god jobb i Luxemburg som du har gjort her, så har vi vel store sjanser for å vinne, tenker jeg. Nå må jeg få noen blomster her, for disse damene skal få blomster av oss. Hvor er blomstene? Ja, dere har altså vunnet, og dere har fått blomster, og attpåtil så er Norsk Rikskringkasting så raus at de kommer med en liten sjekk. Så den skal jeg gi dere nå, hvis jeg greier å få det til. Vær så god, og det var pengene. Så får du kjøpe nye filler med de pengene da, vet du. Gullfiller. Hva sa du for noe? Gullfiller, ikke gulvfiller, gullfiller. Ja, flott, flott. Alright. Men nå er det faktisk dere som har komponert melodien og skrevet teksten, og dere har sunget, så det ikke noe mer å si om den saken enn at dere skal få lov til å slippe til og spille en gang til, sånn til slutt. Men før vi gjør det, så vil jeg gjerne minne dere på at den internasjonale finalen, den skjer i Luxemburg 5. mai, og så får dere ha takk for i kveld. Vær så god, Dolly Deluxe!
Og denne melodien har vi sikkert ikke hørt for siste gang, og vi vil også gjerne ønske Dolly lykke til ved